Hallo? Hallo? Hvordan står det til? Vi har en grevling I taket, grevling, greveland. Vi har en grevling I taket, greveland. Ludvigsen, du må våkne opp. Gå først, så kommer jeg til deg. Hallo damen, jeg heter Fri Knudsen, velkommen til tunnelen våres. God aften, unge dame, jeg Ludvigsen. Amanda. Nei, Ludvigsen. Da tar vi trailerstemmen. Knudsen og Ludvigsen. Og den fæle Rasputin. Jeg må redde pappa, han I livsfare. Livsfare? Nei, da! Hørte jeg Ludvigsen? Ja, han har blitt kidnappet av en psyko, en sinnssyk mann som heter Rasputin. Ingen skal stoppe meg nå. Du høres ut som en jomfru I nød. Vi kan hjelpe deg. Det her dressin til bestefaren min. Dere helt sikre på dette? Selvfølgelig. Bergen, her vi kom. For jeg dum og deilig. Det blir visst langtur, dere. Øver for å speile dum og deilig. Dette går aldri bra. Nå går det bra. Juba, juba. Sa du fleskerumpe? Jeg ment gnomhøs. Fy. Hva får du? Ask, ask, ask. Nei, nå det nok. Det blir bare kaos med dere. Definer kaos. Har vi bare uflaks nå, eller dette en vanlig dag for dere? Nei, dette litt verre enn vanlig. Det flott utsikt, da. Hvis noen spør meg om jeg vil gjøre dette en gang til, så svarer jeg ja.